Så jævla mye snø det var da! For svarte faen! Nå snør det inn i helvete! Jeg ikke krok natten, se! Snør og snør! Inn i svarte faen! Nå gidder jeg ikke måke lenger! Faen! Bare snør og snør! Se her da! Nå går jeg inn. Ha det på badet.